Men er det noe konkret som de ønsker at vi krever? Utenom flyforbudssone, for det har jeg tatt med meg at de ønsker. Mm. Eller ikke, det på en måte det ene spørsmålet. Det andre er det noe i forhold til en avtale som er gjort med Sverige, som setter spesielle vanskeligheter for dem fremover, som vi burde kunne også pushe på? Han bruker NATO da.